Nå har jeg akkurat kommet hjem fra skolen, og jeg sitter i stua. Og jeg vil bare si en kort ting om den nøttelige sannhet-videoen. Og jeg vil på en måte si unnskyld for det jeg sa, men det går jo bare et svar. Altså, jeg synes ikke det er noen galt i å være lesbisk, men det er jeg jo ikke. Og jeg synes ikke det er noen galt at andre er det heller. Jeg bare sa at, nei, jeg liker gutter, liksom. Men jeg sa at liksom, jeg liker gutter som flest normale. Det er kanskje litt teit sagt av meg. Så, unnskyld. Så jeg håper dere tilgir meg for det. At dere forstår det. Men ellers så vil jeg bare si at, ja, jeg blogger ikke mer. Og det er jo fordi at jeg, det er litt mye hjemme nå. Og jeg skal fortelle en ting. Som jeg har grunnet til å si veldig lenge. Og det er at når papirene kommer i orden og sånt, så skal jeg på avlastning. Avlastning, ja. Ja. Det er snakk om to ting. Enten sånn barneboliggreie, eller sånn at jeg bor... Ok, sånn eksempel hvis det er barnebolig, så er det på en måte sånn stor blokk. Så er det sånn... Så bor det masse barn der, for eksempel med min situasjon. Og så bor man der for eksempel en helg i måneden, eller en uke i måneden, eller noe sånt. Og så sånn vanlig avlastning for sånn familie. Da kommer jeg bort til en sånn helt vanlig familie. Så bor jeg der kanskje en helg i måneden, eller en uke i måneden. Bare kjøper det på netten, sånn barnebolig eller avlastning. Noe sånt. Så vil jeg bare si det, og så vil jeg si en annen ting også. At for et par måneder siden, så jeg går på noe som heter BUPA, som dere vet. Og de fant ut at jeg har en diagnose som heter lett psykisk utviklingshemning. Og det er sånn at jeg blir litt mer barnslig enn andre og forstår lite og trenger hjelp på skolen veldig mye. Liksom, så jeg bare søker på det på nettet. Sånn. Lett psykisk utviklingshemning. Altså, jeg er jo ikke utviklingshemmet. Det er bare inni. Altså, man ser ikke at jeg har det. Jeg er på en måte bare inni. Så ja. Jeg vil bare si det, og jeg vil ikke bli mobba mer. Sorry. Ha det.